Her skal vi vise en monteringsvideo på en nye trøkk som vi får inn. Denne trøkken den løfter jo 200 kilo på gafflene. Det går an å få gaffelbord til den, og det går an å få ruller på gafflene, sånn at det er lettere å få varene av inni for eksempel en varebil. Denne trallen veger jo 39 kilo, så den er enkel å ta med seg inni en varebil. Du kan få den med ordinært hjul eller et 3D-hjul. 3D-hjulet, den plater som du legger på toppen og de gafflene som du kan rulle på, det er ekstra utstyr, så det må du legge opp i basketen utenom. Det går an å få denne pallatrallen med bremser. Den har et eget artikkelnummer. Denne jekketraller, den kan du jekke, du pumper jo med foten for å pumpe den opp, og da kan du løfte opp ca. 90 cm, 200 kilo. Det er jo ikke sikkert at akkurat denne trallen her passer deg, men hvis du går inn på websiden vår, så har vi ca. 20 forskjellige modeller, all slags alternative traller på lager. Alle de trallene, de kan legges opp i kurven på websiden vår. Hvis du legger inn postnummeret ditt da, så får du fraktprisen automatisk opp. Denne videoen er jo over 3 minutter, så jeg kan ikke sitte og snakke hele tiden her. Du får bare, du er interessert, du vil jo se på denne uansett. Dette må jo være et kjempeprodukt for alle som har varebiler. Små biler som skal vare og palle ut og inn av bilene. Du kan ta traller med deg i varebilen og ta kolje og trille det på plass akkurat der du skal levere det. Og hvis det er en bratte bakke nedover eller noe sånt der du skal levere det, så har vi jo den utførelsen med bremser. Så om det da er 20 graders vinkel eller grader på bakken, så kan du bremse kolje opp når du går nedover hvis du kjøper en tralle med bremser. Hvis du legger denne da opp i kurven på v.no, hvis du er usikker på noe, eller noe du lurer på, eller du vil holde den av, så kan du bare krysse av for forespørsel i stedet for kjøp. Da ligger du inne i arkivet så at du er interessert i sånne, og vi tar kontakt. Men for å klare dette så må du fylle inn navn, adresse, telefonnummer. Men jeg sitter jo på andre siden og gjør det samme hele dagen, så hvis du klarer det selv, så er det det beste.